President, oppfølgingen etter Paris blir viktig og krevende. Det er utrolig viktig at den bygger på faglig funderte betraktninger, og også ikke bare dreier seg om symbolpolitikk. Og jeg må si jeg er overrasket over at statsministeren i tidligere ordskifter valgte en så lettvint inngang på en del av de problemstillingene, og dermed hopper bukk over sentrale prinsipp. 1. Høyre har vært opptatt av at vi er en del av EUs kvotesystem, og luftfart er en del av kvotepliktig sektor. Ja, det er for mange kvoter i systemet. Løsningen på det er å stramme inn antall kvoter, ikke å innføre avgifter på sektorer som er en del av kvotepliktig sektor. Regjeringen sier selv i nasjonalbudsjettet at dette ikke vil ha noe klimaeffekt, nettopp fordi luftfart er en del av kvotepliktig sektor. Deremot har den ikke vurdert det som kunne hatt klimaeffekt, nemlig å avgiftsbelegge flyruta utenfor EØS-området eller grønne drivstoff. Det har den ikke vurdert. Kan ikke statsministeren bare erkjenne at dette er en ren fiskal avgift, satt sammen med det formål å dekke inn et akutt budsjettbehov? Statsminister Erna Solberg. President, vi har lagt en flat avgift på alle flyreiser, også til de som går utenfor EØS-området, inn i det forliket som er gjort på Stortinget. Det har vi gjort fordi det er tiltak vi kan gjøre raskt. Det er tiltak som kan gjennomføres uten at det store ESA-problemstillinger knyttet til det. Alle andre former, og de har vi også diskutert, vil være lengre og vanskeligere. Det kan godt tenkes at vi i fremtiden kan se for oss andre løsninger på dette, og som jeg sa, for eksempel, det viktigste er jo å få frem drivstoffsformer som bidrar til at utslippene blir mindre. Det er på en måte en av løsningene. Men dette er altså en avgift som kommer til også å ha virkning på utslippene, sånn som kvotesystemet er i dag, men det også vil gjelde alle de reiser som er ute.